Hei, jeg heter Jon Sylte. Jeg prest, og jeg kampsportinstruktør. Som kampsportinstruktør så handler det om å gi folk selvtillit. Og det å lære dem å ta vare på seg selv, stå opp for seg selv. Og det å ta vare på andre mennesker. I ekstreme situasjoner og under ekstremt stress. Og det finnes det konkrete teknikker for. Som prest så jobber jeg med mennesker når livet ofte har blitt vanskelig. Det kan være at de i sorg, de trenger oppfølging av andre grunner, når ting oppleves meningsløst. Jeg har en ganske variert erfaring, noe som gir meg noen verktøy som jeg vil dele. Det å være menneske, det tenker jeg at det er veldig sammensatt. Vi er ikke noen maskiner. Noen er stresset, noen er sint, noen er leise. På en arbeidsplass så drar vi med oss hverdagen der vi er i livet. Og derfor så kan det være ganske krevende å ta vare på hverandre. Men jeg ser på det som en plikt, det er å ta vare på andre medmennesker rundt oss. Og dette det krever jo kunnskap av oss hvis vi skal skape et godt arbeidsmiljø. Det er et felles ansvar, det krever kunnskap om mennesket. Derfor er det fire tema som jeg ønsker å løfte fram i mitt foredrag. Tema nummer én, det handler om hvordan vi skal ta vare på andre mennesker når livet blir vanskelig. Da tar jeg utgangspunkt i samtalen, og hvordan vi kan bruke samtalen til å få andre til å føle seg sett og hørt. For det er jo det handler om, å se og høre andre mennesker. Tema nummer to, det handler om hvordan vi skal takle stress og utfordringer. Da bruker vi de teknikkene som gjerne er hentet fra kampsportmiljøet og nærkampstreninger, som har driller på sånne ting, og der vi har litt mer kunnskap om hva som skjer med kroppen under ekstremt stress. Tema nummer tre som jeg ønsker å løfte fram, det er hvordan vi takler sint og frustrerte mennesker. Og der er det erfaringen min fra sikkerhetspsykiatrien særlig, og det å deeskalere situasjoner der det begynner å skru seg til. Hvordan skal vi snakke ned et menneske sånn at vi kommer fram til konstruktive løsninger til slutt? Punkt nummer fire, det handler om hvordan vi kan vri noe negativt til noe positivt. Og det har noe med innstilling og holdning å gjøre. Greier vi å se noe positivt når vi står i en veldig negativ situasjon? Det skal vi snakke om i dette foredraget. Dette foredraget tenker jeg kan hjelpe alle som har med mennesker å gjøre. Om du er leder, eller om du er ansatt. Så jeg håper at vi ses igjen.